Det er nesten som om jeg er på jakt etter bitene i et sånn puslespill. Eller et knust speil. Som om en historie som en gang gikk i stykker. Eller et brudd. Eller en livskrise, kanskje. Og da er det som om det har lagt seg ned noen historier. Eller små fragmenter av historier som jeg ikke helt... Jeg har jo ikke oversikten. Det ligger bare der som en sånn ufremkalt filmrull. Det jeg kan si er jo at jeg lager malinga mi selv. Med egg. En sånn emulsjon som jeg lager. Det er noe som egypterne begynte med for over 2000 år siden, og som renessansemalerne på 1400-tallet tok over. Så alle ikoner er malt på med pigment og eggemulsjon. Og på treplater. Funker ikke så bra på lerret, synes jeg. Da kommer det ikke så bra lys fram. Jeg har jobbet mye med speil i det siste, speiling. Dobbeltheten, at alt som er, har en dobbelthet i seg. Jeg må være på det stadiet her i bildet, så må jeg være veldig forsiktig med strøkene, så jeg varierer ifra å liksom brodere nesten på bildene, og til å være helt sånn bulldozer og kaste de ned på gulvet. Det er jo som et gulvet, og kjemikalier og... En setning der, og en setning der, og så er det plutselig en helt annen setning der, som ikke stemmer med den forrige setningen. Det vil jeg helst, at det blir sånn surrealistisk satt sammen, hvis det er greit. Det blir masse pirkearbeid i tillegg til det der kraftige og grådige, eller det brutale. Bort for alltid. Jeg vet ikke, jeg orker ikke snart mer, jeg gir opp. Det er liksom noe veldig, veldig fint i den duken, og så henger jeg meg opp i det, at jeg skal bevare det, og da... Å få til resten av bildet er jo, det er jo så typisk å sette seg fast i sånne... Men det ender vel kanskje med sånn sagt at jeg maler over hele, fordi jeg ikke orker mer. Så noen ganger så snur jeg jo også bildet, bare maler overalt, og så snur jeg og lager noe helt annet på andre siden. Så det er mange som har bilder av meg som har bilder både på forsiden og baksiden. Helt forferdelig.